Hei, i dette programmet så viser vi kort hva en label er for noe. I øvingen så blir du utfordret til å lage et program i oppgave 5 som skriver ut i en label. La oss se hva en label er for noe. En label den ligger som kontroll, så du kan dra den ut i grensesnittet sånn. Og den heter label 1. Vi ser at navnet på labelen er label 1. Hvis jeg nå tar og legger til et kode bak knappen trykk meg, rett og slett skriv label 1 som er navnet på labelen punktum tekst, det vil si at innholdet i label 1 skal være den teksten som står bak likhetsstemme. Hei på deg. Da kan vi kjøre programmet. Så ser vi at i utgangspunktet står det label 1, men hvis jeg trykker meg, så blir det endret til hei på deg. Fordi at i det klikk på knappen, så blir tekstegenskapen av labelen satt til høyre side av likhetsstemme. Bare for å vise forskjellen på en label og en messagebox. Hvis jeg skriver messagebox, hei på deg, så ser vi at det er en litt annen syntaks. Det skal ikke stå med likhetstegn, men med parenteser. Du lurer kanskje på hvorfor er det sånn. De aller fleste tingene skal, altså kontrollere som tekstbokser og labeler og andre skal ha likhetstegn. Men av og til så er det parentes, og det gjelder blant annet messagebox her. Hvorfor det? Jo, fordi at messagebox er egentlig en såkalt funksjon, og det skal vi lære om senere i faget mot slutten. Men foreløpig så må du egentlig bare pugge at messagebox har parentes, mens label 1.text har likhetstegn. En litt enklere huskeregel er at hvis du ser i form 1 her, så har du et objekt som heter label. Du har en som heter textbox, men du har ikke noe som heter messagebox. For messagebox er noe som lages dynamisk av Visual Studio, og det skjer ved at du kaller opp en såkalt funksjon, og funksjonen har parentes. Så det kan være til hjelp for å huske forskjellen. Enn om at vi nå kjører programmet, så bare ser vi kort resultatet av det. Trykk meg. Da ser vi at det kommer opp en messagebox, og samtidig bak messageboxen så ble labelen satt til hei på deg. Det som egentlig skjedde var at label 1 fikk teksten hei på deg først, og så rett etterpå kom messageboxen fram. Men det skjer jo så raskt at vi ser ikke hva som skjer først. Hvis vi derimot setter messagebox først, sånn, og label 1 tekst etterpå, så ser vi at da blir det litt annerledes. For da vi ser at det står label 1, jeg trykker på knappen, så kommer messageboxen opp. Men messageboxen gjør at programmet stopper midlertidig, så label 1 tekst lik hei på deg er ikke kjørt enda. Den kjøres først når du trykker OK som bruker. Der kom den. Bare helt til slutt, hvis du nå skulle ha fra en tekstboks inn i labelen, så kan du gjøre sånn. Og endre koden og si at label 1 tekst skal være lik hei på deg. Og så et og-tegn, og så kan vi ta et mellomrom, og så et nytt og-tegn. Og si at innholdet i tekstboks 1.text skal hentes inn. Så kan vi se. Og da drar jeg den bort sånn. Da blir det sånn at når vi nå kjører, så ser vi det er en tekstboks der, og jeg kan skrive inn for eksempel Lise. Og så tar vi trykk meg, og da står det hei på deg. For at i messageboxen har ikke jeg involvert tekstboksen i det hele tatt, så da kommer bare hei på deg ut. Men i labelen så kommer det hei på deg, et mellomrom, og så Lise, fordi at jeg skrev Lise inn i tekstboks 1 tekst. Hvis vi skal ut og skrive Ole Nils Trulte, sånn, da kommer det hei på deg, og så klikker jeg på OK, og da kjører neste linje, og hei på deg, Ole Nils Trulte, ikke sant? Så sånn fungerer labelen, og jeg tror det skal være mat nok til at
Oppgave 5 i øvingen skal være litt lettere å løse. Hvis du fortsatt har spørsmål, så bare spør i forumet. Så får du lykke til med øvingen. Ha det godt.